down some Norwegian. We might actually add some English words in there. Ok, bytte språk. Vi skal si noen ord til deg, kjære mor. Vi har bestemt oss for å gjøre det på en litt uortodoks måte. I stedet for å bare fortelle om hvordan livet vårt har vært og sånt, så kommer vi til å analysere deg som mor og forbilde på den måten du analyserer folk hver eneste dag på din arbeidsplass. Og vi kommer til å gi deg den tilbakemeldingen som du gledelig gir til Norges toppledere hele tiden. Så det vi har gjort er at vi har tatt noen av parametrene som Korn Ferry bruker, og så har vi fikset litt på dem for å ta en litt mer sånn modulig approach på det. Så vi må jo begynne med en ganske åpenbar en. Det er første parametre vi bruker da. Det kommer til å være din evne til å gjøre større endringer for alles beste. Og det har vi opplevd veldig godt gjennom vårt liv. Og gjennom dette har vi da blitt to veldig tilpasningsdyktige barn. Gjennom dine ledelsesmetoder da. Vi har jo blant annet, eller jeg merket det veldig godt i en alder fra 12 til 16, da jeg gikk på 5 skoler i løpet av 5 år. Det var jo, da lærer man å tilpasse seg veldig godt, da. Lilla har også noen punkter på dette området. Ja, for å sette det litt i perspektiv, så har Brage og jeg de siste 10 årene bodd i 4 forskjellige landsdeler. 6 forskjellige land og 10 forskjellige byer. Men selv om det har vært en del farting de siste 10 årene, så synes vi begge det er veldig hyggelig at vi tre nå er samlet i samme hjem. På første gang. På 10 år. Og det er veldig hyggelig. Og så en dag spurte jeg mamma, er du sikker på at det går greit at jeg bor hjemmestre? Jeg er jo tross alt 26 år gammel. Og så gjestfri som mamma er, sier hun selvfølgelig at ja, det er bare koselig. Men du kan ikke forvente noe husmorsomsorg, som for eksempel klesvask og middag. Men jeg synes det er veldig greit å ikke måtte informere om middag om jeg kommer til middag. Det er mye bedre at vi møtes når vi er tilfeldigvis hjemme 2:30, og kanskje tar et glass vin eller knekkebrød. Gjerne litt på tid på en tirsdag. Og kollektivet vi tre har for tiden synes det er veldig hyggelig. Det er det beste kollektivet jeg har bodd i noen gang. Og jeg har bodd